De har nå kommet frem til punktet på breen der det begynner å bikke nedover. Her kan de ta av fellene og starte nedkjøringen de siste 6 kilometerne. De skal ned mer enn 1000 høydemeter og innom 5 poster til før de skal være fremme I mål innen klokka 2. Prøver å tenke at det sikkert kjempefine forhold og god bakker. Og prøver liksom å finne roen og puste med magen. Jeg veldig vant med å gå på langrenn, men det når farten tar kontroll over meg, at jeg ikke har kontroll over farten lenger, det da jeg blir litt småredd. Ski nedover fjellet her nå helt fantastisk. Snøen perfekt, omgivelsene helt nydelige, og jeg koser meg skikkelig og glemmer alt annet rundt meg og bare nyter nedkjøring nedover. Så deilig, ikke det? Herlig, Cecilie! Ja! Og snu! Der, ja! Jeg har jo mentalt forberedt meg på at dagen I dag kommer til å bli mye knall og fall. For det jo svært løype, og jeg jo absolutt ikke helt på svært løypenivå. Oi! Så, what's up next? Nå skal vi videre ned. Okay. Vi skal kjøre siden av hverandre. Ja. Så deilig. Jeg har bare vært chillet, ass. Jeg har vært chillet. Det kommer ut til å ta 3 kvarter før de andre nede. Ja, det gjør faktisk, ass. Litt bekymret for denne tidsgreien vår I dag, ass. Så lenge jeg kommer så over det brekket der oppe. Jeg kan ikke. Ja, det litt for glatt for at hun kan bare stå rett ned. Ja, nei, her, hva gjør hun der da, liksom? For hun klarer ikke å svinge når det så bratt. Hun klarer ikke det, det litt sånn problemet. Cecilie nybegynner på ski, så hun sliter litt I nedoverbakkene. Så hun faller mange ganger og sliter med å holde balansen, men hun skal ha for at hun reiser seg hver eneste gang. Og selv om hun synes det skummelt, så tar hun det med et smil, og skikkelig imponert over at hun faktisk tør å komme seg ned og klarer å reise seg igjen, da, selv om hun blir så herja med nedover. Jeg går bort, jeg.